Eksentriske rockestjerner Julia Roberts og George Clooney og gale nisser på en låve. Her er God kveld, Norge. Når jula vel er over, er det igjen på tide for TV-kanalen å kvesse kniven i kampen om seerne. For TV3 blir det fremste våpenet det nye reality-konseptet Kråkeslottet. Så langt har det meste vært hemmelig, men i dag kan vi avsløre hva dette skal handle om. Og ønsker du å være med som deltaker her, så må du henge i. Opptakene begynner i starten av februar. I 1993 satt DDE opp en juleforestilling i Kulturhuset hjemme i Namsos, som frydet venner og kjente og ble en stor suksess. Etter hvert har dette blitt en årlig tradisjon for de likandes trønderne. Og i år hadde de god hjelp av både Knudsen og Ludvigsen og Tore Strømøy. George Clooney er blitt 40 år og har fått gråstenk i håret. Men er allikevel kåret til en av verdens kjekkeste menn. Nå er han snart filmaktuell med nyinnspillingen av Ocean 11, sammen med et stjernelag av skuespillere. Brad Pitt, Matt Damon, Andy Garcia og som eneste jente på laget, Julia Roberts. Australske Natalia Imbruglia entret hitlistene for 4 år siden med låta Tårn, som ble en formidabel suksess. Nå er 26-åringen tilbake med ny plate og er svært lykkelig om dagen også på det private plan. Vi møtte en charmerende og veve liten dame i forbindelse med årets fredspriskonsert. Nissene på låven har vært den mest omtalte julekalenderen på norsk TV. Og bak står Espen Eckbo med venner. Vi fikk være med på en eksklusiv titt bak i kulissene under innspillingen. Stakkars rike lille pike er vel kanskje en dekkende beskrivelse av Mariah Carey, som har slitt seg gjennom en psykisk knekk. Nei, vi kan vel en gang for alle slå fast at rikdom og berømmelse ikke er synonymt med et godt liv. Men det ser nå ut til at denne sangfuglen har krabbet seg tilbake på bena igjen da. Morten Abel har solgt svimlende 100 000 av sin siste CD på kun en måned. Det gjør han til en større stjerne enn det vi kanskje er klar over. Men Morten liker ikke alt for mye oppstyr rundt sin egen person. Det fikk vår reporter erfare da hun aller nådigst fikk innvilget noen minutter med Norges mest eksentriske popstjerne. Nei, Morten er ikke så glad i å prate, men trives desto bedre på scenen. I januar skal han ut på turné, og starten går i Oslo Spektrum. Nye veidamer og bandmedlemmer, her er denne ukens siste nytt fra Kjendisfronten.